Deriverte av ln x. Et eksempel. La oss se på følgende funksjon, x delt på ln x, og finne den deriverte av funksjonen. Tegn i grafen til f av x, og markere på figuren når den deriverte er positiv, negativ og null via et fortegnskjema. Så skal vi markere ekstremalpunktet på figuren, og kommentere om det er lokalt eller globalt, og til slutt også markere asymptoter på figuren. Så la oss starte med a og finne den deriverte. Vi skal da finne f derivert av x, og det er lik d dx av f av x, som er dette. Det er x delt på ln x. Og da ser vi at dette her er en brøk. Det er en brøk av x delt på ln x, og det å finne den deriverte av et brøk har vi lært om i et tidligere video, nemlig at u delt på v er det samme som dette. Så la oss bruke den regelen til å gjøre det her, og da er vår u x, og vår v er ln x. Og da sier regelen at vi skal ta u derivert, som er deriverer altså x-en med hensyn på x, og det er 1 ganger v, og v-en er ln x, minus u, som er bare vår x, v derivert, da skal vi derivere ln x, og det vet vi er 1 over x. Del på v i andre, altså del på ln x i andre. Den x-en går mot den x-en, så det bare er den eneren som overlever, og vi får ln x minus 1 delt på ln x i andre. Dette er den deriverte av vår funksjon. Så skal vi tegne grafen og markere på figuren når denne her er positiv, negativ og null via et fortegnskjema. Så skal vi markere ekstremalpunktene og finne ut om de er lokal eller global. Så når vi skal tegne en figur, da må vi lage verditabell. Det er litt tidkrevende, men det må gjøres, særlig når vi har så kompliserte funksjoner som dette. Og når vi gjør det, så får vi følgende resultat. Og vi ser det da at funksjonen går sånn som dette, og vi legger også merke til at her er asymptoten. Fordi at ln til 1 er lik 0. Og vi har ikke lov å dele på 0, så dette er en asymptote. Altså verdimengden til en funksjon her inkluderer ikke x lik 1. Og det har vi markert her med asymptoten og i et fortegnskjema. Så det vi gjør i et fortegnskjema for å bestemme hvilket fortegn f derivert av x har for de forskjellige verdiene av argumentet, så tar vi først for oss denne termen, ln x minus 1, som er positiv når x er større enn 2,7, og negativ når x er mindre enn 2,7. Så tar vi for oss nevneren ln x i andre. Og den er positiv overalt, bortsett fra når x er lik 1, for da er den ikke definert. Eller da er den 0, og det kan vi ikke ha her nå, for da deler vi på 0. Derfor så må vi sette et kryss der. Så f derivert av x er altså denne delt på denne, og da ser vi at negativ og positiv gir negativ i dette området. Positiv og positiv gir positiv. Med andre ord, da er en deriverte negativ mellom 0 og 2,7, og en f derivert av x er positiv mellom 2,7 og oppover. Dette ser vi her er en derivert lik 0. Og det ser vi foregår
inntreffer akkurat når x lik 2,7. Det ser vi også her at telleren den lik 0, og da også den deriverte, når x lik 2,7. Fordi at ln til e lik 1. Så dette her et nullpunkt, og dette her, og grunnen til at dette her et lokalt minimum, det det at dette her ikke det absolutt minste verdien som funksjonen kan ha. Her for eksempel en verdi som enda mindre enn dette, men i dette området, i dette nabolaget her, så den minst. Derfor dette et lokalt minimum. Altså, summa summarum, dette asymptoten til funksjonen. Funksjonen den negativ mellom 0 og 2,7, bortsett fra x lik 1, for da ikke den deriverte definert. Den deriverte positiv fra 2,7 og oppover.